3. Jeg er en rapper fra Bergen. Silje Vik. Skal bare kaste stikken min. Dobbelt 10. I'm a rapper! Skal kaste stikken min. Dette er min nye hund da. Beiste heter han. This is the Lion King. Satt av deg her, jeg. Ja, hei, Beiste! Beiste! Hei jo! Kom og lek med din lion. Hei. Satt av han. Slenger oss ned i sofaen. Har du en pils? Stopp av. Stopp av, Tjommi. Å, du er den beste, Tjommi! Takk. Har du en pils? Har du en pils? Har du en pils? Har litt spytt her. Tusen takk. Du, jeg går og snakker om jeg har pils. Ja. Skal du ha? Ja, takk, bror. What the fuck? What the fuck? Å ja, Beiste, bror. Medlem nummer 3. This dog knows what good for my body! Vet hva vi skal ha på oss. Body. Ja, Beiste så. Det var en halv pils igjen, det er kamp 2. Funker det, bror. Vær så god. Takk. Takk, bror. Vær så god. Ta på styrten, eller hva sier du? Jeg er enig. Skål! Skål! Ja, that's what I'm talking about! Yeah, bro! Kjenner du godt i hovedet nå? Og kjenner du godt nedentil. Ja. Nedentil. Så skal vi bare ringe noen hot ladies. Chicks, noen kjerringer. Så er det bare kjerringene opp ned. På taket på loftet og kjelleren bakfra, alt sammen som finnes. Men hvordan gikk med deg kjerringen her da? Jeg hørte det ble 6. Litt her og der. 6 ganger, for å si det. Ja, for å si det med. Double 6. Double 6 på in the engelsk. bed. Yes! 6 på engelsk. Ja. Ja. Det ble litt her og Jo, der. Beiste er helt bra. Vi var jo på en fest da. Skjedde litt av hvert der. Ja. Du og chicken din i helgen da. Og vi fikser jeg sak om knull med Inspektoren og gammel penger Staffon. Ja, det skal jeg like greit. Hora hele gjengen. Hora er trøs som faen, sant? Ja. Det blir ikke det da. Nei. Jeg vil straks betale faen 100 kroner per time. Ja, jenter nå til dags, de er helt med på alt. Jeg vet. Det er det som er så dumt. Ja. Fistet hun opp på det til og med. Fistet hun. Ja. Det er ikke verdt. Ja! Ja. Ja, fy faen, ass. Takk. Beiste, ikke ødelegg med jakken min. Beiste, denne jakken er laget av sånne som deg. Ja. 300, du er død. Ja. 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 Skal vi ikke bare rappe litt da? Jo. Ok, hit med da. Silje Vik! Silje Vik! Ja, nei da. Ja, Silje Vik fra Bergen City. Det er Tanja, demokrati, dobbelt C på engelsk. Ja, vi rapper fra Bergen, vi rapper fra Landampen. Ta oss. Ja, vi hurra, tigre, that's our stuff. Det er timer på engelsk.
Hva får man si? Redtube.noa.com tror jeg. Hva tror? Jeg tror. Du skal vite, bror. Jeg skal vite, bror. Det er rimelig samme rapper! Jeg tror det gjør vi i kirken. Men vi går ikke i kirken. Av og til. Ja. Vite. Når vi får våre chicks, presten. Ja. Bakkerpresten. Da er vi i kirken, communities. Skal ikke bare ta til seg syng? Jo. Jeg må hjem og prøve kjæringen etterpå også. Jeg stikker bare ta den. Se her da. Se her skal lage deg en ny handshake. Ja. Kom på gulvet og vis meg. Sånn. Jo! Ja, det har vi det. Er det gøy å bite meg? Slutt. Nå ødela du alt. Fordi jeg skal ikke se flisen. Tanja, du må klippe vekk noe. Hva da? Ja, fuck, det tenkte jeg ikke på. Du ser det etterpå. Ja, men jeg tenkte, jeg hadde ikke en pils i kjøleskapet da. Ja. Bæsta, gå vekk. Oh,